Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. God dag. God dag. Nå har vi faktisk fått søve litt. Vi kan tenke sikkert hvordan i alle land og riker de har fått til det, men ja, nei. Det gikk til sjuende og sist bra, for at vi fant ut at med lydsøva skal vi kunne klare å ja, handskas med alt som skjer. Så, ja. Og vi har vært oppe ganske tidlig i dag. Det har ikke vært tenkt til noen. Det er veldig bra, fordi mø lyt konsentrerer som dyr. Så i dag så er det i den forstanden at det nå lyt med fore og ordne og rydde. Det kommer ikke unna. Nei. Sånn godeste Roger, han ville vel fore kyr han da? Ja, jeg har jo tenkt litt på det. Ja. Jeg kan ta på meg gris og sau for å se hvor langt jeg har kommet i forhold til det når du ferdig. Og så bare samarbeider man på det som alt. Ja, ja, ja. Så har vi da tallemøkk. Det har vi hos både med gris og kyr. Og det har vi funnet ut at vi må litt i hvert fall få hauga unna, slik at vi får plass til mer møkk. For vi har jo noen jule da, litt senere, så vi kan ha dette på til slutt. Det har vi absolutt. Så da tenker jeg at vi egentlig går. Vi trenger ikke stå her og turprate om dette. Nei. Massen min, den står vel nede i skuret den nå? Den står nede i skuret, ja. Det er helt riktig. Jeg drev og lurte på om jeg skulle låne Fia den i dag og fore meg. Ja. Jeg drev og tenkte jeg skulle bruke den etterpå i dag også til å kjøre turmøkk med. Ja. Ja, det er ikke det dummeste valget. Nei, for jeg tenkte da sette bakmontert svans i ræva på den, og så svanser hun da. Ja. Skal man se, ja, jeg må her. Jeg låser meg inn her, sånn. Ja, jeg må ha opp her, så jeg låser opp her. Nei, jeg hadde kjørt inn slik. Ja, du hadde det da, vet du. Ja, men jeg ser om jeg kan kjøre ut den porten jeg hadde opp, for å si det sånn. Vi kan nok pent gjøre det, ja. Sånn, vi får se da. Å ja. Der holdt det på å bli et støkk mindre front på Mac'en din. Nå er det bare skurtresker, og den lastebilen som er det eneste som ikke har fått skade her nå, da. Ja. Og Veslejonen din. Ja. Vi så. Skal vi se, da må jeg nedi der igjen da, og så Også. Der er foringsskuffa. Da må vi se her da. Det er så trøngt passa plass at den våre satte. Sånn. Dette lastapparatet mitt har fått en merkeverdig farge, og den fargen går ikke bort. Og dette er, da ser det ut som kalk, men jeg har da vasket traktoren mange ganger siden med kalka. Ja, det er noe i stund siden vi gjorde det. Ja. Men, skal vi se her, da skal jeg prøve oss å se hvor mye høy det går da, hvis jeg kjører skuffe i stedet for svans til sauen. Ja. For det jeg vet jeg er veldig bra med denne skuffa, at du kan kjøre med høy. Bein til sau. Jo. Få ha med deg augutten i dag da, Roger. Ja. Har du gjort med denne Fiaten din du? Jeg har gjort noe med. Ja, du har noen merkeverdig lakslepp, eller? Ja, nei, det fikk en etter jeg kjørte rundt deg når du sprøtte. Så det har nok vært noe drift ifra dette du hadde på. Og så har du sikkert fått. Det kan nok ha vært et eller annet da, ja. Jep. 2300 liter rommet den skuffa. Å, dæven. Det er jammer mye, det. Stoppen.
Låse, sånn, ja. Og da var du. Å, gudskjelov. Yes, it's me. Ser du noe, så skal jeg love deg da at jeg skal skrike. Prøv også å ha oppi en bunt silo, og så... kraftmjøl, for jeg glemte deg igjen. Ja. Jeg kan bare ha oppi etter en hatt oppi silo, da. Så lenge den har det før den har det i høy, så... Ja. Han er så lang, den der massin. Åh? Ja, når jeg skal ta den der svingen ned mot sauen, vet du, når du kommer fra den der siloplassen vår. Ja, ja. Da må jeg alltid ta svingen ned, så må jeg stoppe ryggen bakåt over, og så kan jeg ta hele svingen. Åh, såpass. Ja, det er ganske teit. Hei, jeg skulle ha denne oppi der, ja da, Lurulf. Må se da. Sånn. Ja, så... Vi ikke skuffa med fungere nå på sau lenger. Ja. Nei, så ser det over. Så låser vi denne. Nå! Funket han, men han funket ikke slik som foringsskuffer pleide å gjøre. Det ble gjort om veldig mye på noen oppdateringer her, folkens. Så da blir det å bruke den som vanlig skuffe, da. Men det er jo greit det. Ja da. Jeg synes det er litt synd at det gjorde det, for jeg likte det i funksjonene, at den kunne bruke en slik til foring. Ja. Jeg får heisen på topp, for ellers har jeg ikke en nubbsjans etter å se det, for jeg ser bare skuffa min når jeg kjører opp for bakken. Ja, hva synes du egentlig om mappet vår så langt da, Roger? Jo, jeg synes, synes det har vært veldig, veldig bra. Ja, det synes jeg jo. Det er et bra oppbygd map, kan du si. Vi var heldige egentlig med hvordan det ble, for det var jo vanskelig å bygge noe som hadde lyst til å bygge her på Bjørnholm, men det kom seg. De gjorde det, vet du. Så det er jo ikke noe å stappe under en stor helland, at vi er på tur til å bli ferdige her. Det er jo begrenset hvor langt den kan dra av map, og det vet vi jo fra før da. Ja. Så kommer reiser over på noe neste gang, jeg er usikker på. Og så kan vi ta litt annet med når vi først sitter med det. For alle vet jo det at en... dette har du jo pratet om selv, så da regner jeg med at det går bra med at du skal på tur. Ja, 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 ja. For han, Roger, han skal jo flytte. For de som ikke følger kanalen hans, RK Gaming, så har de ikke fått med ikke dette da. Men i hvert fall det er jo flere av de som følger den som har hørt det. Så han skal flytte, men nettopp blir ganske tidkrevende før han får tilbake shot. Så ifra vi sitter og spiller inn nå, så i dag er det tirsdag den 27. september. Og slik som det ser ut som, så har ikke han nett før, hva det... Ja, halvannen måned, altså i måned 11 vil jeg nok mest sannsynlig se at jeg har nett dit jeg har flytt. Ja. Noe som er veldig, veldig synd, egentlig. Jeg har jo både jeg og... Altså, jeg har prøvd å få nettet tidligere, men de har ikke kapasitet. Nei. Og det er veldig synd, egentlig. Men ja, det må nesten bare bli sånn. Ja, så etter den Bjørn Holmen er ferdig innspilt, skal vi se om det er noe hektet der som kabel her, slik. Etter at den Bjørn Holmen er ferdig innspilt da, så vil det da bli en periode de kan ikke vi ser Roger.
Fordi det kan, produksjonen kan ikke stoppe, fordi at produksjonen slik som er lagt an nå, er lagt an for sommerferie, så blir det stoppet nå. Så går sommerferien i dass, og det har ikke muligheten til, og heller ikke interessen før. Før jeg vil ha fri til sommeren, det er det jeg har jobbet iherdig for nå i snart et år, at jeg kan stoppe produksjonen helt i sommer, i hvert fall 4 uker. Så da blir det meg, og så blir det en Frank, som da er å se for en periode fremover. Dette er jo litt avhengig av hvor mye vi produserer, men skal det være mulig med den ferien, så må produksjonen sitte ganske bortimot normalt. Så da kan det nok bli halva måned, det er mange episoder. Det er det. Så da blir det nok lenge, de kan bli showen med han Frank. Ja. Men jeg skal i hvert fall prøve å gjøre det interessant. Men det som er, da vet jeg ikke om det er at vi spiller inn Anchor VK, og på VK så spiller vi inn 15 episoder. Så det blir mye hvis vi skal ta 2 VK, ikke sant? Så er jo det 30 episoder. Det er det, vet du. Så, ja. Men uansett da, så lytet dessverre bli sånn. På grunn til dette der med at jeg lytet ha den ferien min som jeg har pratet om til sommeren. For hvis jeg ikke har den ferien til sommeren, så kan det hende at jeg blir for slet inn. For det er veldig mye å drive med. For det er ikke bare spilling inn, det er redigering, det er opplastning, det er ting, og det er tang, og det er heimesida, og det er hit, og det er dit. Så dagene mine handler ikke om 2 timer med moro og resten av dagen fri. Nei. For det er 2 timer med innspilling, og enda mer enn det da, herregud. Vi har som regel, 8, 9, 10. Man har fort gjort 4 timers innspilling. Ja, fort så går det det. Ja. Og så kommer alt annet oppatt på der. Så ja, nei, så det er mye som skal klaffe. Og derfor trenger jeg den ferien til sommeren. For hvis jeg ikke får ordnet meg med den ferien til sommeren da, så begynner det å bli for hardt å være drifter til kanalen. For at kanalen har jo hele tiden lagt løpe høyt, og det er jo derfor vi tjener subs også, at faktisk folk vil bare her og se på, er jo på grunn til at det er en stabil kanal med variert innhold, og innhold mye i løpet av VK, slik at folk har noe å komme og se på. Så ja, planlegge slik som ferie da, som vi har søtt og pratet om nå, er faktisk komplisert. Det er så, det. Så jeg biter tenna sammen, og så får vi gjøre det beste utordet. Så, men da vet jeg ikke i hvert fall om det. Så får vi bare ta det derifra. Ja. Og så, ja. Det var veldig tungt på traktorfronten dette her. Mais godtas ikke her, men han fôrer det lel. Ja da. Så, der kommer ikke mangle med på grisen nå. Men jeg kan kjøre inn et last til med bete, tenker jeg. Ja. Da kan jo du, jeg så du var ferdig du nå, Roger. Ja, jeg skal bare bytte traktor, så jeg får traktor med laster. For da kan egentlig du ta på deg og begynne å fôre Mr. Sau, for så... Nei, jeg har fôret den, du kan kjøre helm! Ja, jeg skal bare sette ta... piggen min her, og så hente skuffa oppe på plassen ved siloen der. Ja. For helm må man ha. Nå har ikke jeg sjekket, men...
Du kan kjøre halm til grisen, og du kan kjøre halm til kyr. Så da kan du egentlig har med henger nå? Ja, jeg Ja. må. For da kan du ta den, så slipper du kjøre tur på tur med skuffet. Skal vi se. Du har parkert en tungvint, du da? Det skal vi se. Hallo. Yeah. Men ja, det kan jeg tilføre på den der vesle praten jeg hadde, er det at når de ikke ser dette her og slike ting, så er det jo ikke vits i å legge an noe spørsmål om har han kommet tilbake satt og bla bla bla, for at ja, det er jo lengst forbi dette her da, at han er borte når de ikke ser dette her, for da når han kommer tilbake satt. Jeg er litt usikker på hvor vi er hen. Jeg har ikke vært flink til å ha innspillingslister, så jeg må sitte og regne meg fram til hvor vi er hen. Men hvis Osada var sluppet på kanalen da jeg tenker at det var gjort, så har vi hatt en ganske lang runde med Ellengrat Jeg før må vi ned i kom hit. høyloftet, jeg da. Ja. Ja. Så da vil jo det si at vi må være flate med, som jeg så. Men det er vel fort gjort i april? Ja, det bør vi vel kanskje være, ja. Om ikke er der, så er vi i hvert fall ganske rett rundt svingen, tror jeg. Så da er det jo ganske langt imellom spennene, for da har jo, ja, som jeg sa i stad, vi er i september nå, og Roger får opp nettet sitt måned til 11. Så det er jo, ja, litt imellom. Hvorfor er det med den fôringsskuffa? Skal ikke ha den nå, jeg. Jeg er ferdig med den. Kan jeg ta den til her, egentlig? Sånn. Der, Begynner ja. øverst og jobber med nedover, ja. Det kan du gjøre. Skal jeg parkere massen min ned nå, og så skal jeg bruke baksvans på Fiaten. Det er lenge siden den har blitt brukt, for nå har vi bare kjørt denne her for livredd for å møte på noe stort utstyr som jeg kan. Nei, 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 nei. Og ellers? Lås den porten! Og? Ja da! Det står en og ser på meg da, i skråningen bak bak skuret. Nei, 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 nei. Og jeg skal ned der. Ser jeg syner, eller? For nå gikk jeg og åpna porten for å se, nå er han ikke her. Du må ha sett syner. Ja, altså, jeg veit ikke. Jeg er sikker på at han sto på kanten rett framfor meg her. Her, rett fram her. I alle dager. Vet du hva, jeg får på svansen på Fiaten igjen, så låser jeg traktordøra, og inni her blir jeg. Jeg skvatt, ass. Ja, du, det. Det var da voldsomt og mye som var av taket og lakken på denne traktoren. Ja, det. Da må det være litt kalk med, da, som har tatt denne lakken her. Nei! Tror jeg faktisk. Han står her, han står her, han står her, han står her, han står her. Ja, men i alle dager, da. Jeg kaster hammeren hvis du prøver å komme inn døra. Han står og ser i glasset!
Hvor er det han er nå, da? Men jeg prøver å få gitt helm ned åt søvn. Sau tek ikke helm. Nei, det fant jo jeg ut, da. Hva er det? Men får jeg denne hengeren inn nok grisen, da, tror du? Jeg har hamar. Er den oppe der enda? Han sto plutselig og tittet på meg gjennom porten, ja. Ja, men i alle land da. Det er noe låst, og noe låst traktordøra også. Ser du ingen du, da? Nei. Åh, magen min. Går dette bra, så går alt bra. Det gikk bra. Fy flate, altså. Prat om... ja. Det var ikke akkurat Sweet Mora Blues, den der. Sånn, ja. Du fant den, ja? Ja, jeg fant den. Ha det. Sånn, ja. Der. Da så jeg. Da. Der skjønner du. Ha det. Hvordan gikk det nå med den traktoren din? Nei, ny laster her. Nå er den her opp. Jeg skal vise den der hammeren i døra mi her, altså. Takk. Skal du ha den der i hugget i dag? Så skal vi ta oss og luren så vidt der. Han står jo bare og glaner på mye uansett. Han gjør meg faktisk nervøs. Kjør! Høre og hjelp og sånn, ja. Kom, jeg skal hauge opp noe der møkka, Anna. Har du noe... Nei, vet du, av solsikker jordet? Ja. Jeg tenker det er en fornuftig plass. Jeg gir full gass. Nei! Gikk det bra? Ja. Han prøvde å få meg til å stoppe, vet du, for da skulle han sikkert rive opp traktordøra. Jeg skal veive opp ruta mi når jeg kommer opp, og hvis jeg ser den, så skal jeg fortelle deg konsekvenser at den viser spennende seg fram til jorden. Sier jeg til en at stellen seg i vegen, så da er tåa hans flat. Ja, det. Jeg stopper ikke. Han står bare og glaner. Nei, jeg har sett. Han er jo galen i huet. Og det skammer meg ikke over å si, ass. Nei, det. Og der kom du, da. Ja, da. Jeg tenkte jeg skulle stå her og se om hun kom etter, da. Du er oppe bakruta di, så du kan bare skrike til henne at stellen seg i vegen på berken med en for meg eller det, så blir den flat. Ja, da blir det flate skotupper. Jeg har noe hammer nå, jeg. Det er ikke kødd, jeg kaster den, jeg. Ja. Jeg kjører rundt. Han står her. Nå kommer jeg springen. Reste, ja. Hva? Jeg hoppet, ja. Du får passe skotuppa dine i dag. Hvis ikke, så blir hun flate. Se nå da, om hun hører dette. Og flaugen i hvert fall. Å, han flyger etter da. Pass på bakruta du, ja. Hvis den er oppe, kommer en ratt inn og... Rivtår i det du har hatt til hår. Nå er den her hos meg. Ja, jeg er på tur, jeg er på tur. Han burde tenke sånn, for jeg har svans bak. Ja, da burde den være litt forsiktig, kanskje. Åh, nå tenker den sikkert. Den traktoren der har ikke jeg sett før. Den så heil og fin ut. Hvor lenge skal den få løte å være heil?
Sånn ja, du er ute og kjører bil du også. Eller, du lager billyd når du kjører traktor. Ja. Men, men. Jeg tenkte jeg skulle hata denne hengeren. Sånn. Jeg må bare... Hva ble han her nå da? Nei, han sto bak ved møkka der jeg driver frakter ifra. Ja, det så jeg også. Jeg vet ikke. Og så ble han borte. Nei, nå driver han sikkert og springer etter meg da. Hva ble han her nå? Nei. Nei. Hm? Go. Han er rett rundt hjørnet ved meg her, en eller annen stand. Men nå hen? Åh, han er nemme silo. Det må han være. Sånn, ja. Bare ha på svans eller skuffe, og bare være med ned og hauge opp, Roger, for han... han må gladelig springe her, men vi må gjøre det vi må med nå. Han sitter på huk opp i skauen. Ligg unna skuffa! Nei, ikke la han drite på skuffa! Ligg unna skuffa! Jeg får ikke på skuffa! Slå ned hukken med lasteapparatet. Ligg unna skuffa! Takk skal du ha! Men hør du også, vet du? Jeg er litt slekk... Lutt! Ikke flyg etter... Ikke flyg etter traktoren min! Jeg ser den, jeg ser den, han kommer opp hit. At det gikk bra, det er ikke skjøla min. Jeg skal opp og så... Haug opp så vidt der, ja. Det er voldsomt og mye det er her, ja, du... Haug opp så vidt, du kan bare gardere deg på å kjøre litt mer enn litt. Åh, det hjalp ikke så godt som nå. Nå er han der igjen. Jeg ser det. Vi har ikke tid og mulighet til å ta ut den, men vi må bare kjøre med. Det blir noen turer. Det ble tungt da. Og du har ikke på lodd? Nei. Nei, det står lodd på massen du kan få klemme på. Det går bra inntil videre, men... Og hvis ikke så... Får du kjøre massi? Ja, det kunne jeg jo ha gjort. Men ikke brak! Nei, er det skuff på han? Han står uten noe som helst i lasteapparatet. Står han inne? Ja, står i rauskuret. Ja. Heh! Sjå nå! Heh! Hvor skal han ha? Sjå nå! Heh! Sånn! Jeg bremser! Haugere nedover etter kanten her. Ja. For da kan vi bare dra det rett inn på jorden når vi trenger. Åja, det gikk jo. Bortimot greit. Ja, ja. Jeg trodde det var alldeles sist i verden tungt, jeg tror. Neida. Men ja, dette her blir jo noe kjøring da. Sånn, det var nesten den der før dømme det der. Så jeg tenker deg da at Eon, Roger, vi får bare kjøre. Så vi blir ferdige. Og så skal vi prøve å få spillerom til litt mer på slutten. Da blir det litt ekstra på episoden i dag, men ja, det er greit det. Så, før en han draker traktoren sin on-screen i dag, så bare se oss med snart. Sånn, lenge leve ivrigheten, heter det vel. Det er noe med det. Så nå har vi tømt på det med hos grisen og hos kyden, så nå er det greit, for da er det i hvert fall ikke det at det står og... Ja, det står ikke lenger å nesten renne over med møk. For det er ikke det at vi vil at det skal være slik, men det ble slik, fordi... ja, vi har vel ikke akkurat tatt tid til å prioritere det som trengs å prioritere, sier det siste. Sånn, du... gjorde det i buksa. Det var nummeret før jeg. Hvorfor det? Hva blind du var? Yes. Hæ? Hva blind du var? Åh. Nei, men... Hva
klart han den. Har du fått kjørefeber nå da? Jeg kjenner på panna din. Klart han den nå da? Du må så syner du da. Ja, det tror jeg. Vi ser ingen. Hvor? Men... Hvor er du ser den? Han sto i det nederste vinduet der ved den her kunstgjødselspreieren. Jeg ser en silo, et skur, et dieselfat, et klippebord. Nei. Nå tror du ser syner altså, Roger. Nei. Jeg skal gå rundt og se. Jeg har med meg hammeren, så i dag slår jeg. Det er... Ja, du, det. Ingen her. Jeg så hva jeg så. Nå titter de rundt hjørnet snart, jeg har med meg hammer. Jeg slår det i hugget i dag, bare slik at det er sagt. Jeg slår mer enn en gang. Ingen her. Eller ingen her. Det er fortsatt ingen bak meg. Nei, men det er ingen her. Er du ute? Ja. Hva er det nå? Men det er jo ingen her. Hva er det nå? Du er gæren, du! Ta med denne slegga som står bak døra. Bra. Åh! Ja, det er 15 kilos slegge, så. Skal låse. Og den hammeren min, den er fin kastehammer. Så i dag... Så skal vi gå trygt. Vi har glemt den dumme bilen. Åh, denne bilen. Hva skal jeg gjøre til denne da? Se nå. Se på glaset. Sånn, ja. Du fikser glasset du da. Ta baklykta også. Sånn, ja. Nå. Sånn. Tok begge sider. Du ordner bil, du. Ja, denne da. Han skal tydeligvis ikke reparere den, for hvis han skulle gjort det, så hadde han sikkert hentet han natt. Ja, det burde han i så fall ha gjort. Du har parkert hengeren, du da? Ja, jeg parker det, da. Gjerne, du. Ja, sa du. Nei, men det ser faktisk ut som han har kanskje tatt med seg både med hvetebrød og mjølk og gangeheim, da. Vi får håpe det. Det er egentlig veldig synd. Det at du ikke hukste på å henge opp et kamera oppe på stølen når vi først var der. Ja. For jeg lurer på om han er der. Fortsatt. Kom inn. Sånn, skal jeg låse døra. Der. Så her, jeg var stående litt i garasjen i stedet også, ja. Så her, du. Jeg sette den inn her, ja. Låste porten. Så jeg tenkte om kvelden, hvis vi ikke får søve av slik, så kan vi ta og prøve å pullere opp at den er lakken og se om det er noe vi kan ordne. Ja. Han ser jo ikke bra ut lenger. Nei. Ja, nei, men det er ingen her. Men vi er alene. Jeg er fortsatt utrygg, ja, altså. Er det som du kan gå ut og sette hus av nå? Ja, gud, det er fint. Å, hjelpes meg! Nå forsvant den da i røyk nå, da. Han driver å bytte glass! La meg få komme inn på dass! Jeg har ikke glassruter der, jeg ser ingenting heller. Roger, sa ikke jeg at du...
Sa det til deg at dette var ikke nummer to plass. Tenk på eta, fytti katte. Her lukter det ingenting. Her lukter tannkrem. Ja. Der. Hø? Fy skam. Nei. Jau. Nei. Jau. Hvor er det nå da? Kom hit. Så der. I stad så sto den helt bakerst på kanten. Ta på spaten, står der. Skal jeg åpne ruta på badet, så skal jeg slippe ut hammeren min. Jeg står. Du rakk ikke det, du da. Åh! Hvor er det nå da? Du er nede alene. Hvor er han nå da? Han har ikke slått sunt noe ruto enda, så jeg tror ikke han er fare. Han står og ser på deg ved døra! Han får sikkert så mye fint når du driver og vrir når jeg bader rundt der på kjøkkenet. Åh, sa du? Ja, sa jeg. Du driver og vrir rundt av de troppa, du. Hvor tar vi nå, da? I? Jeg er nede. Nei. Joho! Nei. Du er vel ikke nede? Jo, jeg er det! Jeg har funnet den. Jeg vet ikke hvor den står den. Nei. Nå kommer han på døra di! Nå kommer han på inngangsdøra! Såg du den? Ja. Og han da bare kunne ha lagt at en lapp om han ville. Det gjør han ikke. Nei. Sånn ja, du fant den du og hører jeg. Nå er han i garasjen nå. Nei, altså han er ikke i garasjen, han er på glaset på garasjen. Åh. Jeg må bare, ja da, det er bare låst her. Åh. Stenger, ja. Ja. Nei! Flate! Du! Ja? Hva du driver med for noe? Slukte lyset. Ja, det var du. Du driver med oppe her! Jeg har hatt dører, da! Har hatt dører? Hva du driver med nede? Men! Sånn. Du sto i vegen for meg! Sperre meg troppa, du, da! Jeg kunne vel ikke fæta deg at du kom flygen igjen, da, men? Skal du sette på et lyset nå, da? Ja. Poeng med det var, da. Nå har vi mange kamerabilder som vi egentlig kan levere til lensmann. Ja, du, det. Er den her enn nå? Ja, det kan gjøre sånn, ja. Ja. Har du ikke vist deg før nå? Nei, hva skal vi gjøre? Skal vi legge oss, eller skal vi drive og fise rundt her? Jeg går opp på rommet mitt, og jeg blir der. Sånn. Du får bli med inn til meg først. Hei! Sånn. Sånn. Ja, sånn! Hm? Nei. Må jo titte litt. Ja, det. Han er ikke ute baker. Åh, ja, nei. Jeg tror vi gjør det enkelt. At vi legger oss til å søve her. Og søv så lenge vi får søve. Og får utnytta litt nattesøvn som er klar. Ja. Den slegga di kan du bare ha. Hammeren min skal jeg ha. Og hvis det skjer noe, så da gjør jeg bare sånn. Da
Da skjønner du. Da bør den reagere. Ja. Så får vi se. Ja, det begynner å bli... det begynner å bli som det er vanlig. Det begynner å bli mye, så... Vi får se om vi klarer å få til, men vi må kontakte politi, og det tror jeg vi prioriterer senere i dag, holdt jeg på å si, på neste dag, å få kontakta, og fortelt hva som skjer, og at de må sende noen som kan være nede her hos oss, og passe litt på, for det, som sagt, det går for langt. Det gjør det. Så, ja, nei, jeg er sengeklar, og jeg føler at jeg skal kunne klare å sove ganske relativt lenge nå. Så det, nei, men da tenker jeg det. Han Roger skal få si ha det. Ha det bra, folkens. Yes, yes, fram til neste gang. Sier takk for i dag, og så sjå oss med da. Ha det bra.